Dette her er en innlandstaipan. Den dødeligste slangen på planeten. En dråpegift kan drepe 100 voksne mennesker. Den har to navn, enten innlandstaipan eller fear snake. Navnet fear snake er ikke på grunn av at han er aggressiv. Tvert imot, det er ganske rolig. Men jeg har fått navnet fear snake på grunn av den ekstremt sterke gifta. Man skal, selv om dette er en rolig slange, så skal han alltid være forsiktig. Her er det godt. De har svake, bondete eller sadlede markeringer på ryggen. Jeg vet ikke om dere klarer å se det i det hele tatt. Noen er mer bondete enn andre. Denne her har litt grann. Noen er helt uten, noen er ganske mørke i hodet, noen er det ikke. Det er ganske store forandringer, eller forskjeller på de da, vil jeg si. Folkens, den dødeligste slange på planeten, innlandstaipanen. Fantastisk.